Hei. Sier du hei til meg? Syns du det var gøy å ligge på magen nå? Hæ? Var det gøy å ligge på magen? Ja, hei. Hei. Det er morsomt. Skal vi rive det hele lagen til meg? Ja, hei, hei. Ja vel. Ja, du hadde så masse å si. Hadde du så masse å si? Jeg tror rumpa er litt for tunge. Er rumpa for tunge? Ja, du klarer ikke helt å komme opp. Oi, oi, oi. Ja. Hei. Skal du si hei igjen?